Her har vi Joseph de Maistre, en av de aller mest kjente, kanskje vi skulle si beryktede, kontrarevolusjonære skribenter innenfor det franskspråklige området. Som det står her, så var han av fransk herkomst, men var født og hadde tilhold i Savoie, eller Savoyen som vi sier på norsk, som var et landområde som på den tiden tilhørte kongedømmet Sardinia, som omfattet den øya som i dag er kjent som Sardinia, i tillegg til dette landskapet som vi altså kaller Savoyen, som i dag er fordelt på to franske regioner, foruten et område i Nord-Italia, som var mer eller mindre sammenfallende med den nåværende italienske regionen Piemonte. Kongedømmet Sardinia ble for øvrig en motor i samlingen av Italia, som ble fullført i 1861. Joseph de Maistre, han utførte blant annet diverse diplomatiske oppdrag for kongedømmet Sardinia, men det er ikke denne virksomheten han primært er kjent for, det er først og fremst for sine flammende antirevolusjonære skrifter. Han var altså selv av fransk herkomst og hadde også interesser i Frankrike, hvor han og hans familie var i besittelse av forholdsvis store eiendommer. Det verket som de Maistre sannsynligvis er aller mest kjent for, er Considération sur la France, altså betraktninger over Frankrike. Han skrev dette i 1796, og utga det i 1797 i London. Slik det politiske klimaet var i Frankrike på den tiden, var det ikke mulig å få utgitt det der. Dette verket kom i 5 opplag bare i løpet av 1797, og det gjorde at han ble kjent i Europa som en fremstående talsmann for en kontrarevolusjonær ideologi. Vi skal imidlertid se på noen utdrag fra et annet verk han arbeidet med omtrent på samme tiden, altså midt på 1790-tallet. På fransk er det kjent som «Études sur la souveraineté», altså «studier over suvereniteten». Suvereniteten i denne sammenheng kan vi oversette til norsk som noe i retning av «herskermakt». Vi skal gå inn i begynnelsen av dette verket, i den første boken, «Livre Premier», som heter «Des origines de la souveraineté». I det vi går inn i en engelsk oversettelse, som naturlig nok har fått titlen «Study on Sovereignty». Bok 1, altså «On the Origins of Sovereignty». Her er det altså grunnlag for herskermakten, utgangspunktet for suvereniteten, som det mest tar fatt i det han begynner, med følgende formulering. «It is said that the people are sovereign, but over whom? Of themselves, apparently. The people are the subject. There is surely something equivocal, if not erroneous here, for the people which command are not the people which obey.» Her er åpenbart folkesuverenitetsprinsippet til Rousseau, som ligger i bakgrunnen. De Maistre er en skarp kritiker av Rousseau, som han i mange sammenhenger fremstiller som en tenker, som skapte grobunn for den ulykksalige revolusjonen. Riktig nok sammen med de andre opplysningstenkerne, men Rousseau er den som De Maistre har de aller skarpeste utfall mot. I sin bok om samfunnspakten, De Contra Sociale, så argumenterer Rousseau for at den beste styringsformen består i at folket bestemmer over seg selv. Det er også kjernen i det moderne representative demokratiet, slik som i Norge, hvor vi velger representanter til Stortinget, hvorifra det igjen utgår en regjering som skal styre landet på vegne av befolkningen. Riktig nok har vi fortsatt et kongehus, men uten reell politisk innflytelse. Så det er i realiteten grunnlaget for det moderne demokratiet, slik det ble skissert blant annet av Rousseau, som det meste her mer eller mindre raljerer over i den innledende formuleringen. «For the people which command are not the people which obey.» Dette prinsippet, altså folkesuverenitetsprinsippet, synes altså å være så motsetningsfylt at man er nødt til å se nærmere på det. Og det er det de Maistre gjør her i fortsettelsen, og da trekker han frem det gamle prinsippet om at kongemakten er noe som gis fra Gud, at man er konge av Guds nåde. Et prinsipp som jeg kommer nærmere tilbake til om en liten stund. Som han skriver i den neste uthevde setningen her, «There has been much heat discussion on whether sovereignty comes from God or from men, but I do not know if anyone has noticed that both propositions can be true.» Kanskje herskermakt, på sett og vis, kommer både fra Gud og fra mennesker. Videre, lenger nede. «Thus laws come from God in the sense that he wills that there should be laws, and that they should be obeyed. Yet these laws come also from men in that they are made by men.» Det at samfunnet skal reguleres av lover, er Guds vilje. I siste instans hviler altså alle lover på Gud. Men likevel, så må man, innenfor ulike stater, komme til enighet, mennesker mellom, om hvilke lover som skal gjelde. De Maistre mener altså ikke at Bibelen i seg selv inneholder et sett av lover som er tilstrekkelig for å regulere alle samfunnsmessige forhold, men det er altså Gud som i siste instans gir legitimitet til herskemaktens rolle som lovgiver. Og det er også Gud
som i siste instans gir legitimitet til herskermakten som sådan. Som han skriver i neste setning der, In the same way, sovereignty comes from God, since he is the author of all things except evil, and is in particular the author of society, which could not exist without sovereignty. Altså, herskermakt kommer fra Gud, sovereignty comes from God. Men, på samme måte som vi lover, så er det slik at hvordan herskermakten utøves, hvilken måte kongemakten innrettes på, varierer med tid og sted. I den nederste av de setningene som er uthevet her, står det nemlig, However, this same sovereignty comes also from men in a certain sense. That is to say, insofar as particular forms of government are established and declared by human consent. Men, ifølge det mestre, er det i realiteten det absolutistiske monarkiet som er den ideelle styringsformen. Dette blir enda tydeligere lenger nede i teksten, og også i andre tekster som det mestre skriver. Hans argumentasjon hviler i bunn og grunn på det som på engelsk formuleres som «the divine right of kings», en doktrine som hevder at kongemakt får sin legitimitet fra Gud, at kongen hersker på vegne av Gud. At kongen ikke primært må stå til ansvar overfor sitt folk for måten han utgjør sin herskergjerning på, men overfor Gud. Det var en slik doktrine John Locke opponerte mot i den første av sine Two Treatises of Government, som var direkte rettet mot Robert Filmer, slik titlen på dette verket tilsier, det vil si den fulle titlen, som er angitt i parentes, Two Treatises of Government in the former The False Principles and Foundation of Sir Robert Filmer, and his followers are detected and overthrown. Altså den første av disse to traktatene til John Locke er det satt oppgjør med den varianten av doktrinen om The Divine Rights of Kings, som Robert Filmer argumenterer for i sitt verk Patriarka. Vi kan i forlengelsen av dette også trekke inn en annen engelskmann, nemlig Thomas Hobbes, berømt ikke minst for sitt kontraktteoretiske verk Leviathan, hvor han argumenterer for at herskemakten må være eneveldig for å holde i sjakk alle de motstridende interessene og voldelige impulsene som til og med tid ligger i samfunnet. Hos Hobbes så har dette sitt utgangspunkt i et svært mørkt syn på menneskenaturen, og dette finner vi også hos det mestre. I den anledning kan vi se litt nærmere på noe av det som er skrevet om det mestre i en artikkel på Vox Nova, en slags katolsk gruppeblogg, hvor man også har interessert seg for det mestre, som var en streng katolikk, som mente at paven var en ufeilbarlig stedfortreder for Guds makt på jord, og at paven derfor var den høyeste autoritet i både religiøse og verdslige spørsmål i denne verden. All makt kommer i siste instans fra Gud, men som sagt, her på jorden er det paven som forvalter denne makten. Så det religiøse perspektivet er i realiteten det primære, også i det mestre sine politiske skrifter. Dette får vi bekreftet ved å se litt nærmere på noen sitater fra det mestre gjengitt i denne teksten. Og først ser på sitatet til fotnummer nummer 18. The most famous nations of antiquity, especially the most solemn and wisest, the Egyptians, the Etruscans, the Spartans and the Romans, precisely had the most religious of constitutions, and the duration of these empires always was proportional to the degree of influence that the religious principle had in the constitution. Og så tar vi det nederste til fotnote 22. There is neither republic morality or national character without religion, and there is no European religion without Christianity, and no true Christianity without Catholicism, and no Catholicism without the Pope, and no Pope without supremacy given to him. Så både politikk og moral tilbakeføres fullt ut til paven, og dermed i siste instans til Gud. Religion er altså overordnet politikken. Der var jeg i forbindelse med Burke, nevnte at tradisjon, nasjon og religion er viktige stikkord i forbindelse med den politiske tenkningen som oppstår i romantikken, og for så vidt ikke bare i politikken, men også i andre kontekster, så kan vi nok si at det mestre la hovedvekten på religion og religiøse tradisjoner, også inn i det politiske, mens Burke la hovedvekten på politiske tradisjoner, i større grad uavhengig av de religiøse tradisjonene som politikken også hadde vært bakt inn i. Men hvis jeg nå går litt lenger ned i denne artikkelen på dette nettstedet Vox Nova, kan vi se litt nærmere på nettopp det mestres menneskesyn, hvordan dette på mange måter sammenfaller med det vi finner hos Hobbes. Øverst så ser dere sitert en kort setning fra hans verk Les Soirées de Saint-Pétersbourg, Aftener i St. Petersburg, Man is bad, horribly bad. Og videre det sitatet som har fotnote nummer 35 i hakeparentes etter seg, også fra det samme verket,
There is nothing but violence in the universe. But we are ruined by modern philosophy, which has said all is good, while, in fact, evil has solid everything, so that in a very true sense all is evil, since nothing is in its place. The main note of our creation being lowered, everything else was proportionally lowered, following the laws of harmony. Etter syndefallet mennesket tatt av ondskapen. All is evil. Det ligger altså et klart teologisk fundament i bunnen av de Maistre sin politiske tenkning, basert på læren om syndefallet og arvesynden, slik denne læren i den tidlige kristne kirken ikke minst ble formidlet gjennom Augustins skrifter. Enda kraftigere blir språkbruken hvis vi går ned til det sitatet som står til fotnummer 37, fortsatt fra dette verket Aftener i St. Petersburg. The entire earth, continually imbibed in blood, is nothing else but an immense altar, where all which live must be immolated without end, without measure, without relaxation, until the end of things, until the extinction of evil, until the death of death. Vi er som mennesker dømt til å leve i en fallen tilstand, impregnert av ondskap som vi er, inntil dommens dag, until the death of death. Og det Maistre, belest som han er, gjenkjenner sin egen posisjon med hensyn til menneskenaturens ondskap hos Hobbes, som han refererer direkte til, blant annet til et av sine nidskrift mot Rousseau. Kan se på det sitatet som står rett til venstre for bildet av Hobbes. Hobbes was perfectly right, provided that one does not give too great extension to his principles. Society is at a state of war. We find here the necessity for government. Since man is evil, he must be governed. It is necessary that when several want the same thing, a power superior to human claimants judges the matter and prevents them from fighting. Jeg legger merke til at det Maistre her sier at society is at a state of war. Hobbes snakket om at naturtilstand var en alles krig mot alle, man derfor måtte inngå en samfunnskontrakt som innebar en overføring av all makt til en eneveldig herskerinstans. Men en slik kontraktteoretisk måte å tenke om samfunn og samfunnsdannelsen på, avviser det mest. Det mener han er tøvete spekulasjon. Det er det han går inn på i det andre kapitlet i det tekstutdraget vi har på pensum fra hans Study on Sovereignty. Så la oss nå gå tilbake til det, og der skriver han i dette kapitlet som altså har titelen Origins of Society. It is one of man's curious idiosyncrasies to create difficulties for the pleasure of resolving them. Videre, for example, there have long been disputes on the origin of society, and in place of the quite simple solutions that naturally present themselves to the mind, all sorts of metaphysical theories have been put forward to support airy hypotheses rejected by common sense and experience. Altså, mange spekulative hoder har rett og slett konstruert kunstige problemer. Det finner man innenfor politisk filosofi, og Thomas Hobbes var for så vidt en av dem som fulgte denne kontraktteoretiske tradisjonen, hvor man ser ut til å ha forutsatt at samfunnet er en slags kunstig konstruksjon på toppen av en slags urtilstand som man kalte naturtilstand, altså som om mennesker ikke alltid skulle leve til samfunn med hverandre. Altså som om there was a human era before society. Mens man skriver, this is precisely what needs to be proved. Det er i realiteten rent tankespinn, uten rot i virkeligheten. Virkeligheten kommer man nærmest dersom man trekker Gud inn i bildet. Og det gjorde ikke Hobbes, og det gjorde ikke kontraktteoretikerne generelt. På en måte forsøkte kontraktteoretikere som Hobbes å gi legitimitet til makten nedenifra, ikke sant? Individene kommer sammen og blir enige om å overføre makt til en herskerinstans for å sikre ro, orden og stabilitet. Men dette er å snu det helt på hodet, ifølge det Maistre. All makt kommer ovenifra. All makt kommer fra Gud, også verdslig makt. Så han trekker inn nettopp Gud i den neste uthevede passasjen her, når han skriver As a multiplication of man is part of the creator's intentions, it follows that the nature of man is to be united in great societies over the whole surface of the globe. I skriften kan vi lese at mennesket blir gitt den oppgaven å formere seg, og forlengelsen av det, leve i samfunn med hverandre og forvalte Guds skaperverk. For det Maistre er det bevis godt nok på at kontraktteoretikerne tar feil. Også Hobbes, selv om han deler Hobbes sitt mørke menneskesyn. Men Hobbes refererer aldri til Gud som den instansen som gir legitimitet til verdslig makt. Hobbes ble faktisk i sin samtid beskyldt for å være ateist.
Men ifølge det mestre så bedrev Hobbes, som så veldig mange andre filosofer, ren spekulativ tenkning uten rot i virkeligheten, og det mestre selv fremstår med nærmest en slags empirisk orientering når han avviser kontraktteoretikernes spekulative perspektiv gjennom en henvisning til historien når han skriver som sådan. Øverst på siden her nå. Every question about the nature of a man must be resolved by history. The philosopher who wants to show us by a priori reasoning what man must be does not deserve an audience. Man må også ta den historiske erfaringen på alvor. All slags a priori spekulasjon må avvises. Altså teorier som forsøker å tenke om menneske, om samfunnet, uavhengig av konkret erfaring. Vi kan kanskje si at denne insisteringen på historisk erfaring og dens viktighet for politisk tenkning står noe i motsetning til den vektleggingen av skriften, Bibelen, av teologiske perspektiver, som så gjennomgående hos det meste av, men dette ikke noe han selv problematiserer. Han bruker nå historien som en brekkstang mot kontraktteori, i det han hevder at historien nettopp viser oss at mennesker alltid har levet i samfunn med hverandre, at samfunnet ikke en nærmest kunstig konstruksjon. Som han skriver, history continually shows us men joined together in more or less numerous societies ruled by different sovereignties. Altså ikke nok med at mennesker alltid har levet i samfunn med hverandre, men i disse samfunnene har det også alltid eksistert en herskermakt. Og litt lenger ned, igjen en henvisning til at dette Guds vilje. The society is not the work of man, but the immediate result of the will of the creator who has willed that man should be what he has always and everywhere been. Og så trekker han fram sitt yndlingshatobjekt, for å si det slik. Rousseau and all the thinkers of his stamp imagine or try to imagine a people in the state of nature. This is their expression. Deliberating formally on the advantages and disadvantages of the social state and finally deciding to pass from one to the other. Som om samfunnet skulle ha oppstått på bakgrunn av en gitt menneskelig beslutning. Nei, dette en total misforståelse av hvordan tingene henger sammen. It is a basic mistake to represent the social state as an optional state based on human consent, on deliberation and on an original contract, something which is an impossibility. To talk of a state of nature in opposition to the social state is to talk nonsense voluntarily. Dette tøv, det nonsens, tull og tøys fra ende til annen. Og dette angrepet på kontraktsteorien noe som det meste har til felles med mange politiske tenkere gjennom romantikken. Vi skal etter hvert finne tilsvarende perspektiv hos tyskeren Adam Müller, for eksempel. Hvis vi går enda litt lenger ned her og ser på avslutningen av dette utdraget fra kapittel 2, så ser vi at det meste tar fatt i naturbegrepet, som jo inngår i det kontraktteoretiske begrepet om naturtilstanden. Natur, naturen, det naturlige, naturtilstand og så videre, er en term som har blitt misbrukt i mange sammenhenger, ikke minst gjennom opplysningstiden. Slik det meste ser det. The word nature has given rise to a multitude of errors. Og her det igjen religion som gir et reelt fotfeste. Let me repeat that the nature of any being is the sum of the qualities attributed to it by the creator. Og skaperen, Gud, har altså gjort mennesket til et sosialt vesen i utgangspunktet. Til et vesen som bygger samfunn, som bygger fellesskap med all sin kunstferdighet, men uten at dette noe kunstig. Det faktisk dette som naturlig for mennesket. With immeasurable profundity, Burke said that art is man's nature. Her refererer han rett og slett til Edmund Burke. Tar man bort alt det som mennesket bygger og har bygget, nettopp i kraft av sin natur, fordi menneskets natur altså å bygge samfunn. Hvis man forsøker å ta bort dette, slik som man gjorde under den franske revolusjonen, det dette Burke også skriver, da river man i realiteten grunnen vekk under det menneskelige, og alt raser sammen. Man faller ut i en intethet hvor alt bare blir kaos. This is beyond doubt. Man with all his affections, all his knowledge, all his arts, is a true natural man, and the weaver's cloth is as natural as a spider's web. Edderkoppen spinner et nett ut av sitt indre, og det like naturlig for mennesket å veve seg klær. Ut fra de talenter, den kunstferdighet og de ferdigheter som skaperen har gitt mennesket i naturgave. Man's natural state is therefore to be what he is today and what he has always been, that is to say, sociable. All human records attest to this truth.
Som Aristoteles sa, mennesket er et zoon politikon, altså et politisk dyr, det vil si et vesen som ut fra sin natur søker å leve i fellesskap med andre, og derfor alltid har bygget samfunn og ulike typer fellesskap. Men på hvilken måte har nå dette skjedd? Det er noe av dette det meste går inn på i neste kapitlet, Sovereignty in General. Og her sier han faktisk at det er herskermakten som konstituerer et folk, som gjør en gruppe mennesker til et folk med en spesifikk identitet. Som han skriver, A sovereign is necessary to make a people. It is as impossible to imagine a human society, a people without a sovereign, as a hive and bees without a queen. For, by virtue of the eternal laws of nature, a swarm of bees exists in this way, or it does not exist at all. Society and sovereignty are thus born together. It is impossible to separate these two ideas. Samfunn og herskermakt er altså to sider av samme sak. På samme måte som en dronning holder fellesskapet i bikuben sammen, så holder herskermakten et folk sammen som folk. Det er det samme som fremgår av den siste formuleringen som er uthevet i kapittel 3, når han skriver The word people is a relative term that has no meaning divorced from the idea of sovereignty. Men, sier de Maistre videre i neste kapittel, kapittel 4, particular sovereignties and nations, ikke en hvilken som helst ansamling av individer kan bringes sammen og bli konstituert som et folk av en herskermakt, for skaperen har nedlagt ulike egenskaper i ulike folkegrupper, ulike folkekarakterer, slik som tyskeren Herder snakket om. Det skal vi komme tilbake til i neste forelesning. Den første setningen her, som er utgivet i dette kapitlet, den går slik. The same power, altså Gud, that has decreed social order and sovereignty, has also decreed different modifications of sovereignty according to the different character of nations. Så Gud har altså gitt ulike folkegrupper ulik karakter, og disse ulike folkekarakterene tilser at det også må være litt ulike former for politisk maktutøvelse i ulike nasjoner. Og det som de Maistre skriver i dette kapitlet, bringer altså tankene veldig tydelig i retning av Herder. Det kan virke som om de Maistre faktisk har lest Herder, eller i alle fall er kjent med den type tanker som Herder var blant de første til å formulere, slik som i den neste uthevde passasjen her. Nations have a general soul and a true moral unity which makes them what they are. This unity is evidenced above all by language. Folkeånden, folksgeist, kalte Herder dette. Og han så også nettopp på språket som nøkkelen til folkeånden, til den spesifikke folkekarakteren som er gitt til ulike nasjonene. Og i fortsettelsen så følger han disse tankene i en retning som også andre tok de samme tankene, ikke minst på 1900-tallet, når han skriver The Creator has traced on the globe the limits of nations. These boundaries are obvious, and each nation can still be seen straining to fill entirely one of the areas within these boundaries. Men, several national elements thrown together into the same receptacle can be harmful. These seeds squeeze and stifle each other. Så det å blande ulike folkegrupper med deres ulike egenskaper, deres ulike folkekarakterer, så å si, innenfor den samme statens grenser, det er ikke å anbefale, ifølge de Maistre. Det beste er å dyrke frem det som er spesifikt i den enkelte folkekarakter, og dyrke frem de egenskapene som er gitt dette folket av Gud. Det er en appell til å dyrke frem renheten, kan vi godt si, i den enkelte folkekarakter. Dette er noe vi kan gjenkjenne i perverterte utgaver av nasjonalistiske ideologier, slik som i nazismen, men samtidig trekker de Maistre opp perspektiver som vi alle kjenner fra vår egen tid. Når det blåser videre nedover, ser vi at de Maistre i alle fall er inspirert av Montesquieu når han skriver om nasjonale grupperingers ulike folkekarakter. Hvis vi først ser på den andre av de utøvde passasjene her, The same laws cannot suit different provinces which have different customs, live in opposite climates and cannot accept the same form of government. Så regionale forskjeller, som har sitt utgangspunkt blant annet i at ulike folkegrupperinger lever under ulike geografiske og klimatiske forhold, og som uttrykker seg blant annet gjennom
ulike skikker, different customs, altså regionale variasjoner med hensyn til hvilken karakter et folk har, tilsier at det også må være en variasjon i hva slags lover og hva slags politiske institusjoner som skal være gjeldende innen ulike nasjoner. Som man formulerer det i den neste passasjen som jeg har utøvet, each people should be assigned a particular institutional system, which is the best, not perhaps in itself, but for the state for which it is intended. Så han åpner det faktisk opp for en slags kulturrelativisme, kan vi godt si, som ofte forbindes med herder, men som også kan føres enda lenger tilbake til Montesquieu, som er den tenkeren som det mestere selv nevner eksplisitt. Litt lenger nede, the more one thinks about this principle laid down by Montesquieu, the more one feels its force. Så når jeg litt tidligere i forelesningen sa at ifølge de Maistre så er nok et absolutistisk monarki den beste styreformen, så er dette kanskje en sannhet med modifikasjoner, slik det også fremgår av den neste passasjen her. Thus the absolute question, what is the best form of government, is as insoluble as it is indefinite. Or, to put it another way, it has as many correct solutions as there are possible combinations in the relative and absolute positions of nations. Så han åpner altså opp for at ulike styresett kan fungere, og at man faktisk bør ha ulike styresett relativt til det vi kan kalle de kulturelle forholdene som er rådende innenfor spesifikke nasjoner. I den siste setningen i den uthevde passasjen vi har foran oss nå, skriver han faktisk «Each method of exercising sovereignty is the immediate result of the will of the Creator, like sovereignty in general. For one nation, despotism is as natural and as legitimate as democracy for another.» Så her åpner han til og med opp for at en viss form for folkestyre vil kunne fungere aller best for en gitt folkegruppe. Dette her står litt i motsetning til ting som det mest skriver andre steder. Og hvis vi nå går litt lenger ned til kapittel 7, The Founders and the Political Constitution of Nations, så ser vi tydelig hans beundring for eneveldige, karismatiske herskere. Dette er i forlengelsen av noe han skrev litt tidligere, nemlig at det er herskemakten som konstituerer et folk som et folk. Her identifiserer han denne herskemakten med en monark, det vil si en person med helt spesielle gaver. Først skriver han, «Thinking about the moral unity of nations, there can be no doubt that it is the result of a single cause. What the wise Bonnet said about the animal body, in answer to a fancy of Buffon, can be said about the body politic. Every seed is necessarily one, and it is always from a single man that each nation takes its dominant trait and its distinctive character.» Det er alltid, skriver han, fra én person at den enkelte nasjon får sine dominerende karaktertrekk, får sin distinkte folkekarakter. Det er fordi disse personene, som altså blir monarker, har en gudgitt evne til å se hva som bor i et folk, til å se hva Gud har lagt ned i en folkegruppe, til å aktualisere det potensialet som skaperen har lagt inn i en etnisk gruppe. Som han skriver, «Gifted with an extraordinary penetration of what is more probable with an infallible instinct, for often personal genius does not realize what it is achieving, which is what distinguishes it above all from intelligence. He divines those hidden powers and qualities which shape a nation's character, the means of bringing them to life, putting them into action and making the greatest possible use of them. He is never to be seen writing or debating. His mode of acting derives from inspiration, and if sometimes he takes up a pen, it is not to argue, but to command.» Det er en hyllest til den sterke, karismatiske, eneveldige hersker, som ut fra instinkt, ikke ut fra fornuft, fra intellekt, klarer både å identifisere og aktualisere de egenskapene som ligger i et folk. Og her trekker det mest veksler på en del termer som vi også kjenner fra estetiske sammenhenger. Når han snakker om personal genius, som vi skal se litt senere i dette emnet, så har man allerede fra midten av 1700-tallet begynt å produsere en rekke traktater om geniet, om det kunstneriske geniet, som nettopp skapte ut fra en form for instinkt, en form for naturgave, og ikke ut fra fornuftsmessige, man kunne nesten si snusfornuftige regler. Og når det mestre sier at denne typen herskere handler ut fra inspirasjon, så er dette også en term vi kjenner fra estetiske sammenhenger.
helt tilbake til Platon faktisk. De av dere som har tatt emnet fra antikken til 1600-tallet, husker kanskje at Platon i dialogene Ion og Phaedros skrev om en slik guddommelig galskap, en slik teia, mania, en slik entusiasme, entusiasmos, som blir senket ned i dikterne fra guddommelig hold. Og i dialogen Menon så skriver faktisk Platon at også politikere, herskere, kan bli gitt en tilsvarende gudegave. Altså kan handle ut fra inspirasjon, altså ut fra guddommelig styring nærmest, slik det mestre også her skriver om disse utvalgte herskerne. Og dette er herskere som ikke diskuterer med sine undersåtter. Han gir ordre. Han er nettopp en hersker. If he sometimes takes up a pen, it is not to argue, but to command. Og det er ganske åpenbart at det mest har stor beundring for denne type herskere. Selv om han altså lenger opp i teksten åpner opp for andre styringsformer, hvor herskemakten, sovereignty, ikke er sammenfallende med eneveldige monarker av den typen han her hyller. Men uansett, selv om også det mest også åpner opp for, ulike styringsformer, så mener han, som det står her, at the mass of men play no part in political events. Når han legger opp i teksten bruker termen demokrati, at demokratiet for noen folkegruppers vedkommende kan være den beste styringsformen, så er det ikke et moderne massedemokrati han har i tankene. Altså et demokrati hvor stemmerett er en borgerrettighet. Folk flest skal uansett ikke gis noen politisk innflytelse. Det er kun slik de opprettholder respekt for makten, mener de mestre. They even respect government only because it is not their work. This feeling is written indelibly on their hearts. Underforstått, dette er noe som Gud har bestemt, altså at kun noen personer er gitt evnen til å styre over andre. Dette er jo ganske sammenfallende med det også Burke hevder. Spesielt utvalgte enkelte personer har gudgitte styringsevner, slik det meste han nettopp var inne på. Men han tenker nok at også utover dette er en liten gruppering med personer som kan få tilgang til maktens korridorer. De aller fleste, altså folk flest, vil alltid få bli undersåtter, og dette er noe de selv aksepterer. Det står i den siste setningen i denne passasjen. They submit to sovereignty because they feel that it is something sacred that they can neither create nor destroy. Det er denne gudgitte ordningen som den franske revolusjonen har revet ned, som det står i den neste uthevede passasjen. If the governed many can think themselves the equals of the governing few, government will collapse. Thus, the aristocracy is a sovereign, a ruling class by nature, and the principle of the French Revolution runs directly contrary to the eternal laws of nature. Her trekker han igjen frem hva som er naturlig, underforstått, hva Gud har lagt i oss. Noen mennesker er fra naturens hånd, det vil si fra Gud, bestemt til å styre, mens de aller fleste må finne seg i å være styrt og være undersåtter, fordi dette også er noe som Gud har lagt i dem. Den franske revolusjonen var altså en katastrofe. De store massene veltet inn på politikkens arena, hvor de ikke hadde noe å gjøre. Og ikke minst opplysningsfilosofene må bære et tungt ansvar for denne ulykksalige utviklingen, slik de mestre ser det. Jeg har allerede vært inne på hvordan han stadig har skarpe utfall mot Rousseau, men han er altså generelt svært kritisk til den radikale tenkningen som mange filosofer målbar gjennom 1700-tallet, ikke minst i Frankrike. En tenkning som har alt for sterk tiltro til mennesket, og ikke minst til menneskets fornuft, og gjennom dette fjerner seg fra de menneskelige og samfunnsmessige realitetene, og ender opp i abstrakt spekulasjon. En spekulasjon som nedfeller seg i en katastrofal revolusjon når denne tenkningen forsøkes satt ut i livet. Som han skriver her i kapitlet The Weakness of Human Power. The more human reason trusts in itself and tries to rely on its own resources, the more absurd it is, and the more it reveals its lack of power. This is why the world's greatest scourge has always been, in every age, what is called philosophy. For philosophy is nothing but the human reason acting alone, and the human reason reduced to its own resources is nothing but a brute whose power is restricted to destroying. Og lenger nede, there has never been a more disgraceful example of the complete futility of human reason when left to its own resources. What lesson have the French legislators taught us? Den franske revolusjonen er altså det verste eksempelet på hva som kan skje når det menneskelige fornuft overlates til seg selv, og når man ved hjelp av fornuften forsøker å grunnlegge samfunnet på nytt, med utgangspunkt i det man mener er mer rasjonelle prinsipper
enn det den tidligere samfunnsorden var basert på. Som det står nederst her, posterity will have no doubt that the most insane of men were those who gathered around the table and said, we will separate the French people from the ancient constitution and give them another. This one or that one, it does not matter. Although this folly is common to all the parties who have desolated France, yet the Jacobins spring first to mind as destroyers rather than as builders. Jacobinerne, altså den mest radikale fraksjonen blant revolusjonære, de største kjeltringene. Men kardinalfeilen altså her at man nærmest tror at man kan designe et nytt samfunn ved skrivebordet, med utgangspunkt i det filosofen har skrevet, det revolusjonære, gathered around a table. Ikke sant? De satte seg rundt et bord og pønsket ut hvordan det nye samfunnet skulle organiseres. Og den organiseringen bestod blant annet i at man rett og slett ville kutte båndene til fortiden, til tradisjonen. We will separate the French people from their ancient constitution. Og dette altså galskap. Her det mest helt på linje med Burke. Det skulle starte på nullpunktet. Det skulle bryte alle bånd med tradisjonen, innebære realiteten og kaste fortidens oppsamlede klokskap over bord. Denne klokskapen bygget opp i fellesskap, gjennom generasjoner, og måten som det meste og svært mange andre tolker revolusjonen på, nettopp slik at man anser den som en rasering av fellesskapet. Et fellesskap forankret i tradisjon og i religion, og fellesskapet splittes opp, slik at samfunnet ikke blir noe annet enn en ansamling av løse individer, så å si, som blir tildelt hver sine rettigheter. Så man anser revolusjonen som en slags individualistisk prosjekt, som bidrar til å fragmentere samfunnet og ødelegge fellesskapet. Det blir kanskje litt borte i denne engelske oversettelsen. Hvis vi går tilbake til den øverste passasjen av uthevet igjen, så avsluttes den slik i engelsk oversettelse. And the human reason reduced to its own resources is nothing but a brute whose power is restricted to destroying. I den franske originalutgaven står det slik. La raison humaine réduite à ses forces individuelles n'est qu'un brut dont toute la puissance se réduit à détruire. Altså den menneskelige fornuften redusert til sine individuelle krefter. Med denne formuleringen så peker de Maistre nettopp på det ulykksalige i å skulle anse fornuften som en individuell størrelse, og ikke som noe som nedfelt i fellesskapet og dets tradisjoner. Og lignende formuleringer kan vi se mange ganger hos de Maistre. Og disse altså ikke alltid oversatt på en slik måte til engelsk at dette poenget kommer ordentlig frem. Dette var som sagt en veldig vanlig måte å anse. Dette var som sagt en veldig vanlig måte å fortolke revolusjonen på, altså som en slags individualistisk prosjekt. En av de Maistres våpendragere blant de kontrarevolusjonære skribentene fra 1790-tallet fremover var Louis de Bonal. Han er blant annet kjent for denne boken her, Théorie du pouvoir politique et religieux, fra 1796, altså teori om politisk og religiøs makt. Hans synspunkter her svært sammenfallende med det vi finner hos de Maistre, blant annet på den måten at også han tillegger religion en svært stor samfunnsmessig betydning, men også når det gjelder dette synet på revolusjonen som et individualiserende prosjekt, deler han de Maistres oppfatninger. I kapittel 7 av boken skriver han således om republikken. Dans la république, la société n'est plus un corps général, mais une réunion d'individus. I republikken så har man ikke lenger en helhetlig samfunnskropp, men kun en ansamling av individer. Altså i en slik type republikk, som man forsøkte å grunnlegge gjennom den franske revolusjonen. Det samlende punktet mangler. Monarken henrettet, og kirken forsøkt avskaffet. Dermed så faller samfunnet fra hverandre. Men hvis vi går tilbake til Burke, så finner vi en annen fortolkning av revolusjonen som svært interessant. Hvis vi igjen ser litt på den Wikipedia-artikkelen som ligger på fronter, så vil du finne et sitat fra en publikasjon som Burke utga i 1796, altså samme året som de Bonal utga den boken jeg nettopp siterte fra, og samme året som de Maistre avsluttet manuskriptet til den teksten av ham som er på pensum, og som vi ferdig med å gjennomgå. Burke skriver om det franske revolusjonsstyret. Individuality is left out of their scheme of government. The state is all in all. Everything is referred to the production of force. Afterwards, everything is trusted to the use of it. It is military in its principle, in its maxims, in its spirit, and in all its movements. The state has dominion and conquest for its sole objects. Dominion over minds by proselytism, over bodies by arms. Also in the commentaries, this has been seen as the first time someone explained the modern totalitarian state.
Berg ser altså på revolusjonen som et totalitært prosjekt, hvor individene, etter at det gamle fellesskapet er oppløst, basert på tradisjonshytte, lojalitetsbånd, faller inn under statens totalkontroll, på en måte som i realiteten gjør dem langt mer ufrie enn tidligere. Burke er således, som det her står, en av de første som formulerer den moderne totalitære statens prinsipper. Den moderne totalitære statens prinsipper. Men for øvrig så er det altså ganske så mange sammenfall mellom Burke og de Maistre, selv om gjerne de Maistre gjerne blir sett på som langt mer reaksjonær enn den mer moderat konservative Burke. Det er det ettermeldet de har fått. Men hvis vi ser litt på den passasjen vi har foran oss nå, så vil vi igjen se at det er klare sammenfall mellom disse to tenkerne, som de Maistre skriver. The natural constitution of a nation is always anterior to its written constitution, and can dispense with it. There has never been, and can never be, a written constitution made all at once, particularly by an assembly, and the very fact that it is written all at once proves it false and impractical. For Burke var det også slik at man må ta med seg fortidens klokskap, hva flere ganger har nevnt, inn i politiske reformer. Og dette skriver han med henvisning til den engelske politiske tradisjonen, som jo er basert på en rekke dokumenter produsert fra Magna Carta på 1200-tallet og fremover. Det å skulle utarbeide en ny konstitusjon fra grunnen av, slik de franske revolusjonære forsøkte å gjøre, det er å tillegge seg selv, sin egen tid og sin egen fornuft, alt for stor betydning. Det man alltid må ta høyde for i politikken er, som det står lenger ned her, good customs. Altså de vaner og tradisjoner som ligger i et folk, basert på dette folkets iboende egenskaper, så å si. Og alt som handler om rettigheter, slik opplysningsfilosofen og de revolusjonære var glad i å snakke om, må i siste instans tilbakeføres til Gud. Man cannot bestow rights on himself. He can only defend those which have been granted to him by a superior power. Så Gud dukker altså stadig opp hos de Maistre, i langt større grad enn hos Burke. Der er den klar forskjell. Men hvis vi nå går til det neste kapitlet her, så vil vi igjen finne et sammenfall mellom Burke og de Maistre, når sistnevnte skriver som følger. Human reason, left to its own resources, is completely incapable not only of creating, but also of conserving any religious or political association, because it can only give rise to disputes, and because, to conduct himself well, man needs beliefs, not problems. His cradle should be surrounded by dogmas, and, when his reason awakes, all his opinions should be given, at least all those relating to his conduct. Nothing is more vital to him than prejudices. Let us not take this word in bad part. It does not necessarily signify false ideas, but only, in the strict sense of the word, any opinions adopted without examination. Videre, without them, altså uten prejudices, fordommer, there can be neither religion, morality, nor government. There should be a state religion just as there is a state political system, or rather, religion and political dogmas mingled and merged together should together form a general or national mind sufficiently strong to repress the aberrations of the individual reason which is of its nature the mortal enemy of any association whatever, because it gives birth only to divergent opinions. Her ser vi igjen, også i den engelske oversettelsen, referansen til individual reason som en nedbrytende kraft. Også i begynnelsen av dette sitatet, human reason left to its own resources, bruker de Maistre i den franske originalutgaven, slik som vi også så i stad, formuleringen force individuelle, så de Maistre kommer stadig tilbake til hvor viktig det er å holde den individuelle fornuften i sjakk. Ens tenkning må alltid ta utgangspunkt i fellesskapets klokskap, slik det er nedfelt i det som de Maistre her kaller fordommer, prejudices, préjugé på fransk. Når tankekraften våkner i et menneske, så er det så slik at nothing is more vital to him than prejudices, og his cradle should be surrounded by dogmas. Og her er det altså snakk om religion and political dogmas mingled and merged together. Det religiøse og det politiske er to sider av samme sak. På dette punktet går han enda lenger enn Burke i sin vektlegging av religionens betydning i politikken, men Burke og de Maistre er likevel enige i at det er viktig å ta vare på fordommer. Og her forsøker de begge å fjerne de negative konnotasjonene som var knyttet til fordomsbegrepet, slik det hadde utviklet seg gjennom 1700-tallet. Fordommer er noe som for dem begge er knyttet til nettopp tradisjoner, som er så viktig, ikke bare for samfunnet, men også for den enkelte borger. Det er altså forestillinger som overleveres fra fortiden, fra tidligere generasjoner. Og hvis ikke disse tas på alvor, så vil vi gå virkeligheten i møte uten noen orienteringssans.
Vi kan sitere fra den Wikipedia-artiklen om Burke som vi igjen har gått tilbake til, tredje linje i den nederste utøvede passasjen. Burke defended prejudice on the grounds that it is the general bank and capital of nations and of ages, and superior to individual reason, which is small in comparison. Prejudice, Burke claimed, is a ready application in the emergency. It previously engages the mind in a steady course of wisdom and virtue, and does not leave the man hesitating in the moment of decision, skeptical, puzzled, and unresolved. Prejudice renders a man's virtue his habit. Da kan vi igjen gå tilbake til det mestre og hans study on sovereignty, hvor vi ser at han mot slutten av dette utdraget fortsetter sitt oppgjør mot den individuelle fornuft, og insisterer på viktigheten av at alle legger seg inn under noe som er større enn dem selv, tradisjon, region og, som vi også skal se nå, nasjon. Han har forstått vært inne på nasjonsbegrepet tidligere, men nå kommer han tilbake til det. Først i form av begrepet om patriotisme, som han skriver, «What is patriotism? It is this national mind of which I'm speaking. It is individual abnegation. Faith and patriotism are the two great thaumaturgs of the world. Both are divine. Do not talk to them of scrutiny, choice, discussion, for they will say that you blaspheme. They know only two words, submission and belief.» Den individuelle fornuft må altså legge seg inn under noe som er større enn den selv. Nøkkelen til et godt samfunn er, som han skriver, individual abnegation. Man må nærmest fornekte sin status som individ. I alle fall er det negative forstand, som består i å tenke individet løsrevet fra fellesskapet. Man må legge seg inn under tro, man må legge seg inn under patriotismen, faith and patriotism, men i bunn og grunn så betyr begge deler å legge seg inn under det guddommelige. Both are divine. Og fornuften, forstått som en slik individuell instans, løsrevet fra tradisjon og fellesskap, er altså bare til skade. It's good for nothing, som det står her i den øverste setningen. Og i den neste passasjen som er uthevet, så fremgår det også av den engelske oversettelsen at det er den individuelle fornuft, en tenkning på tomgang, så å si, uten forankring i noe utenfor seg selv, at det er denne type fornuft han vil til livs. We know the morality handed down to us by our fathers as a collection of dogmas or useful prejudices adopted by the national mind. But on this point, we owe nothing to any man's individual reason. On the contrary, every time this reason has interfered, it has perverted morality. Og her er det igjen også en referanse til nasjonale, the national mind. Det er også snakk om ulike, spesifikke nasjonale tradisjoner. Det er der moralen er forankret. Det er der, igjen, politikken også er forankret. I disse tradisjonene som omgir og overgår hvert enkelt individ. Han fortsetter sitt angrep på denne type individualisme, la oss kalle det, som han mener den franske revolusjonen er et uttrykk for. Wherever the individual reason dominates, there can be nothing great, for everything great rests on a belief. And the clash of individual opinions left to themselves produces only skepticism, which is destructive of everything. Opplysningstidens kritiske ånd, hans appell til et oppgjør med fordommer og tradisjon, fordommer da tenkt i negativ forstand. Denne kritiske tenkningen fører til en skeptisisme, som i realiteten er handlingslammen og ødelegger alt. Intet stort kan skapes under slike forhold. Han fortsetter med sin insistering på viktigheten av at individet legger seg inn under noe som er større enn det selv, noe som gir samfunnet en forankring, og da trekker han igjen frem region og patriotisme i samme setning. If you seek the great and solid basis of all possible institutions, you will always find religion and patriotism. Han gjentar at dette er to sider av samme sak. These two things are identical. Men til syvende og sist, så er religionen det primære. Nederst, but once the idea of the divinity is the source of human action, this action is fruitful, creative and invincible. Men siden Gud, slik det mest har vært inne på tidligere, jo har skapt ulike folkegrupper med sine spesifikke egenskaper, så har han villet at det skal være ulike nasjoner. Og Gud vil at man skal være lojal mot den nasjonalgrupperingen man er en del av. Dette er en del av Guds orden. Derfor altså, religion og patriotisme, to sider av samme sak. Og så avslutter han med nok et utfall mot filosofien og dens elendighet. Ved det han for så vidt innfører en ny distinksjon, han sier det at filosofi er ok så lenge det er snakk om naturfilosofi. Men så snart den går over på det moralske og det politiske området, så er den ikke lenger innenfor sitt eget domene. Som han her skriver, there's one true rule for judging philosophy. It is useful when it does not leave its own domain, that is the sphere of natural sciences. But once it sets its foot inside the moral sphere, it should remember that it is no longer on its own ground. Og dette oppgjøret med filosofien i kapittel 13 representerer samtidig
Slutten på utdraget fra den teksten til De Maistre, Study on Sovereignty. Vi har sett klare paralleller mellom Burke og De Maistre, selv om nok De Maistre er enda mer polemisk i tonen, og skriver i en enda mer konfronterende stil, for å si det slik, enn det Burke gjør, og også legger større vekt enn Burke på regionens viktighet også inn i det politiske. Når vi nå skal gå over til det tyske, så vil vi gjenfinne en del av de elementene vi har funnet hos både Burke og De Maistre, og de stikkordene som jeg har brukt når jeg har forelest over både Burke og De Maistre, tradisjon, nasjon, region, vil vi kunne ta med oss i fortsettelsen. For å forenkle bildet veldig, kan vi si at Burke legger hovedvekten på tradisjon, De Maistre på region, og de tyske tenkerne vi skal se på nå, på nasjon. Så farvel til De Maistre, og over til det tyske i neste omgang.